Hvis vi før deg ikke der, søker her. Ligger mot der. Har da en time innover video fra Ølfare, og så er det to dager derifra. Noch zwei Tage. Jeg er ikke godt på ski. Vi trenger sikkert en uke i erfaren med slede. Ja, for det så. Takk, Max. Hvor var det? For at du ikke svekta meg nå. Om Stichler. Es gibt viel zu viele Soldaten in der Welt, Max. Dein Mann wäre nie desertiert. Er ist tot. Sverige. Schweden, was ist das schon? I Sverige schien so fett som... Som? Som Tyskland. Jeg tror jeg må legge på meg. Det var leider de kleinste de vi hadde. Vi får en gegen. Du glad? Ja. Hva syns? Hva vil du høre? At du skal være god mot henne og meg.